God morgen. I dag så befinner jeg meg i Bergen. Og Bergen er Norges nest største by. Jeg kom hit i går kveld og har overnattet på dette hotellrommet. Og jeg har nettopp stått opp. Utenfor her så har vi nydelig utsikt rett mot Vinmonopolet, som er stedet du må gå til i Norge dersom du vil ha sprit. Jeg er fortsatt sykemeldt. Jeg har fortsatt ganske vondt i ribbebeina, men det går mye bedre. Jeg er fortsatt ikke frisk nok til at jeg kan begynne å jobbe, men jeg er frisk nok til at jeg kan ta litt andre ting som jeg må ha i forbindelse med jobben min. Så derfor er jeg i Bergen i dag for å ta et sikkerhetskurs som jeg er nødt til å ta hvert 5. år. Og nå er jeg egentlig klar til å gå, men det er fortsatt 40 minutter til jeg skal være der. Så jeg skal bare ta på sko, og så kan vi stikke og se om hotellfrokosten er noe å bry seg om. Jeg bor på et hotell midt i Bergen sentrum i disse dagene. Dette hotellet heter Scandic Neptune. Det er mitt favoritthotell i Bergen. Scandic-hotellene er kjent for å ha Norges beste hotellfrokost. Men det er sjeldent noe jeg utnytter, siden jeg sjeldent er sulten så tidlig på morgenen. Så til tross for det store utvalget, så nøyer jeg meg med litt grøt og litt juice. Bergen er en by hvor det regner utrolig mye. Derfor er hotellene godt utstyrt med paraplyer og regnklær som gjestene kan bruke ved behov. Bergenserne pleier å si at den dagen Gud skapte Bergen, så var han så fornøyd med sitt skaperverk, at han bestemte seg for at denne byen måtte vaskes hver eneste dag. Men folk som kommer fra Oslo derimot, de vil nok påstå at det regner så mye i Bergen, fordi den gjennomsnittlige bergenser er full i drit. Her så pleier det ikoniske fisketorget å stå. Kun på sommeren, så derfor så er det ingenting her nå. Fisketorget er verdt et besøk dersom du er i Bergen. Det er sannsynligvis den største turistfellen som byen har å by på. Og er man turist, da er det viktig å gå i en turistfelle av og til. Det er litt av opplevelsen med å være turist. Nå så har vi kommet til den velkjente Bryggen i Bergen. Et sted som står på UNESCO sin verdensarvliste. Du har sikkert sett bilder av dette stedet før. Slik ser det ut i virkeligheten, en grå dag i februar. Men det er veldig fint her på sommeren, særlig når kaféer og utesteder rigger seg til med stoler og bord på Bryggen. Da er det veldig fint og sosialt å komme hit på kveldstid. Det er jo til og med litt blå himmel der oppe. Det er ikke noe som bergenserne er bortkjent med på denne årstiden. Jeg er på vei til et kurssenter hvor jeg skal tilbringe dagen. For å komme dit så tar jeg en snarvei gjennom Bergenhus festning. Denne festningen er fortsatt i bruk, men er i stor grad et museum den dag i dag. Festningen er fortsatt veldig godt bevart. Der borte har vi kurssenteret som jeg skal være på
i dag og i morgen. Bak den veldig grå og triste bygningen. Der har vi til og med en fransk båt faktisk. Et fransk krigsskip. Ser ut som en fransk fregatt. Jeg er selvfølgelig ingen ekspert, men jeg har jobbet noen år på en norsk fregatt selv, så jeg føler at jeg klarer å kjenne igjen en fregatt fra andre typer krigsskip. Kurset jeg skal ta i dag er et sikkerhetskurs som jeg må fornye hvert 5. år. Det er litt teori, men mest praktiske øvelser, slik at jeg er godt rustet til å håndtere en nødsituasjon på ferga, dersom det skulle skje en dag. Da var den dagen over. Vel gjennomført kursdag, så da kan vi stikke og se litt på Bergen by. Denne ettermiddagen så viser Bergen seg fra sin aller vakreste side. Den siden man som oftest opplever her. Jeg tror Bergen er den byen i Norge med flest paraplyer per innbygger. Der oppe i skyene så har vi Bergens stolthet, Ulriken. Ulriken er verdens høyeste fjell. Det er jo selvfølgelig ikke det da, men det må du ikke si til en bergenser. Vi er veldig stolte av Ulriken her i byen. Og der oppe har vi Fløyen, et veldig kjent utsiktspunkt i Bergen. Det er også verdens høyeste fjell, ifølge bergensere. Også en liten ubrukelig fun fact. Der har vi min gamle arbeidsplass. Den båten jobbet jeg på før jeg flyttet sørover til Sveits. Og her er vi tilbake på selveste Bryggen. Verdensarven i all sin prakt. Bergen er en by hvor du kan oppleve det unike værfenomenet at det regner nedenifra og opp. Ofte sidelengs også. Etter en spasertur i regnet, hvor jeg selvsagt presterte å bli våt på de eneste klærne og skoene jeg har med meg, så bestemte jeg meg for å returnere til hotellet, for å ta en liten middagshvil og tørke litt klær. Om et par timer nå, så skal jeg en tur ut igjen for å spise middag. Da har jeg tatt en liten middagshvil, og nå skal jeg ut og spise middag med min lillebror. Det blir koselig. Paraplyen er selvsagt med når jeg skal ut igjen. Akkurat nå så er jeg på vei til en restaurant som heter Pingvinen. For å komme dit så må jeg gå over Torgallmenningen. Ifølge bergensere så er Torgallmenningen det som Times Square i New York forsøker å etterligne. Du kan nok lese mellom linjene at bergensere er veldig patriotiske og stolt over byen sin. Mye av det de sier er heldigvis sagt med et glimt i øyet, og en god dose ironi. Nå er vi vel framme på Pingvinen. Her har de et veldig rikt utvalg av lokale drikkevarer og norsk tradisjonsmat. Dette stedet er ikke en turistfelle. Dette er et sted jeg virkelig anbefaler turister i Bergen å sjekke ut. Jeg og min lillebror bestilte begge to hver vår porsjon med soppgryte. Men jeg anbefaler å prøve plukkfisken de serverer. Det er den beste plukkfisken jeg noensinne har smakt. Da har jeg vært på Pingvinen og spist middag sammen med min lillebror. Det var kjempekoselig. Så nå er det tilbake på hotellet, og
sove. Så man klar til en ny kursdag I morgen. God morgen! Da jeg på vei tilbake til kurssenteret. NOSEFO heter det senteret. Det står for Norsk Senter for Offshore-utdanning. Jeg litt sliten I dag, for jeg og min lillebror hadde det veldig koselig I går. Så det ble en øl for mye, hvis jeg skal være helt ærlig. Men det går fint. Det var veldig koselig å treffes uansett. Så nå det 4 timer til med kurs, og så denne dagen over. Og så setter jeg kursen tilbake mot Sveits. Kurset nå over. Nå må jeg komme meg til flyplassen. Siden det regner så mye, så bestemte jeg meg for å ta bussen inn til sentrum. Og for å komme meg videre til flyplassen, så tar jeg Bybanen. Dette ser ut som en trikk, men ikke fortell bergensere at dette en trikk. Det en bybane. Derimot, dersom du vil få en bergenser til å snakke uten pause I flere timer, så spør hva han eller hun mener om å bygge bybane til den delen av Bergen som heter Åsane. Det har vært den store snakkisen og krangelen I byen I snart 15 år. Dersom du tilfeldigvis skal flytte til Bergen, så anbefaler jeg å prøve å finne et bosted langs med Bybanen. Det gjør hverdagen din veldig mye lettere. Da vi på Bergen lufthavn, Flesland. Neste steg nå å finne et fly til Oslo. Og det der en veldig original spøk her I Bergen. Bergen spørsmålstegn. Veldig tørrvits. Jeg vet faktisk ikke hva som poenget bak den vitsen. Kanskje det en sånn vits som alle ler av, men ingen egentlig forstår. Uansett, jeg nødt til å komme meg på flyet mitt. Det var veldig lite folk her I dag. Men det gjør jo ingenting. Vel innenfor sikkerhetskontrollen, så kjøpte jeg litt lunsj. Nå venter en dag med flyplass og flybytter. Jeg skal fly med SAS til Oslo lufthavn, Gardermoen. Deretter med KLM til Schiphol, Amsterdam. Og vel fremme I Amsterdam, så det omsider klart for boarding på flyet mitt til Geneva. Da var jeg endelig hjemme, tilbake I Geneva. Det alltid godt etter en lang dag med fly og flybytter og flyplass. Nå jeg trøtt, så jeg skal nok gå rett og legge meg. Så som alltid så vil jeg si tusen takk for at du har sett på I dag, og så ses vi I en ny video en annen gang. Ja, det bra. Velkommen til verdens vakreste sted, Bergen. Byen som bedre enn Oslo. Her I Bergen har vi for eksempel Bryggen. Her I Oslo en helt vanlig brygge. I Bergen har vi Fløibanen. Her I Oslo T-banen. Bergen Grieghallen. I Oslo har de Njordhallen. Og andre ting de ikke har I Oslo, det dette. Smau og pingviner. Bergen, verdens beste by å bo I, og verdens dobbelt beste by å besøke. Siren sin reklame for Bergen ble sponset av Widerøe, som flyr deg til Bergen og mer enn 40 andre verdens vakreste steder.